Jeg kommer fra Statens arbeidsmiljøinstitutt, eller STAMI, som vi også kalles. Vi er underlagt Arbeids- og sosialdepartementet, og vår oppgave er å bedrive forskning, men også kartlegging av arbeidsmiljøet i Norge. Så startet vi i 2017 med det vi kaller EXPO, som er en database der vi vil prøve å få inn målinger fra arbeidslivet, luftmålinger fra forskjellige bedrifter og bransjer, for å egentlig få en oversikt over hvordan eksponeringen er for arbeidstakere i Norge. Som en del av EXPO-prosjektet så har vi nå begynt å kartlegge eksponeringen for løsningsmiddel i billakkbransjen. I dag så har vi fokusert på personer som jobber både med selve lakklegging, men også folk som jobber i forarbeidet med maskering, sliping, spakling. Så har vi da både såkalte passive prøvetagere med dosimetre for løsningsmiddel, men også aktive prøvetagere med pumping av luft gjennom et kullrør. Og akkurat på den bedriften vi i dag, så har de også en egen interesse av målet, siden de nå på sikt planlegger å bygge om lakkboksene, og der kan det være bra for bedriften å få en måling før og etter. Så det var litt derfor de var interessert at de skulle komme hit i dag og gjøre en av de første EXPO-målingene våre hos dem, da. Godt arbeidsmiljø fører til at man får gjort jobben sin. Det er veldig viktig å tenke på fremtiden. Passer du på kroppen din, så kan du jobbe lenger. Og kan du leve et sunnere liv også. Vi tjener alle sammen på det. Mindre kostnader, mindre utgifter. Et bedre samhold mellom gutta. Ja, folk er på jobb. Dagene går rett og slett enklere. Så jo mer bedre arbeidsmiljø, jo mer penger tjener vi.